Er dette verdens beste chili? Det finner vi ut av. Hei og velkommen tilbake alle sammen, til alle nye og gamle. I dag skal vi prøve det som blir kåret til verdens beste chili, altså Cap 267. Der ja, nydelig. Sånn. Hvem som har kåret til det vet jeg ikke, men i hvert fall det jeg har lest. Den er da et resultat av finsk, jeg leser på skjermen her sånn, skjønner du. Den er resultat av finsk krysspollinering. Det er bare å teste det. Men i så fall, om det er verdens beste chili, det vet ikke jeg. I hvert fall min mening. Den er kanskje ikke lik som alle andre sin. Den skal visst ligge på, hva det sto her, en gjennomsnittmåling på 1,5 millioner Scoville. Så den skal jo gi litt spark da. Håper vi jo. Det er jo det som er moro. Så det er jo bare å sette i gang det. Vi tester. Skål. Å, det var fruktig. Det var fruktig. Og den beit. Den var god. Det ser kanskje ikke sånn ut. Oi, oi. Det var veldig fin smak på. Fin rund smak. Oi. Bitingen kom kjapt der. Oi da. Det var en bra hete. Skjedde veldig bra på tunga. Åh. Veldig fin smak. Rundt det hele. Hva skal du beskrive? Må bare takke Frode Tyholt nok en gang for å dyrke den her. Åh, hva fin den. Den har, ja, den går veldig fort opp, føler jeg. Og så senker den seg litt, heter den. Den er veldig på tunga og nede i halsen. Kommer litt tørre her og hit. Eller svette fra øyet, kaller vi det. Mye bedre. Men den var god. Om det er verdens beste chili, det vites ikke, altså. Det er veldig god varen. Man leter liksom etter ord å bruke. Verdens beste, det vet jeg ikke. Det er opp til enhver. Jeg synes i hvert fall den var veldig god. Skulle gjerne ønske at jeg hadde hatt kjøleskapet fullt av den. Bra jobba. Absolutt. Men, en annen ting som er veldig fint og morsomt, det er hvis dere tar og klikker på abonner. Liker denne kanalen eller videoen? Det blir fint det. Så kan du få masse flere abonnenter. Det blir morsomt. Det blir masse rart. Så kan dere også finne på morsomme ting jeg kan gjøre nede i kommentarfeltet her. Det er alt moro. Ha en fin kveld videre. Ha det bra. Var god den?